Jeg heter Pål Juve og er generalsekretær i Folkeakademienes landsforbund. Den danske humoristen Storm P. sa en gang: «Hvordan lager vi en bedre verden?» Ja, en kan jo begynne med å ta hendene opp av lomma. Og det er nettopp det folk i Folkeakademiene har gjort i alle år. De har tatt hendene opp av lomma, spyttet i dem og tenkt: hvordan kan jeg bidra til å skape et godt lokalmiljø der jeg bor? Det er nærmiljøet vi lever livene våre. Derfor er dette den viktigste arenaen for Folkeakademiet. Et nærmiljø, det må ha møtesteder med godt innhold. Det må kunne skape samhold og fellesskapsfølelse. Det at familie, naboer og venner har samme historiske og kulturelle referanser, det gjør at vi har noe til felles. På den måten fremmer vi kulturarv og oppleving av fellesskap. For det er det dreier seg om. Å øke livskvaliteten til hvert enkelt menneske gjennom deltakelse i meningsfylte kulturaktiviteter. Og for å få til det trengs gode, spennende møtesteder. Ikke bare for voksne, men også for barn og unge, eldre, og for ikke å glemme de av oss som tilbringer dagene sine på institusjon. Vi vil bidra til at mennesker får kulturopplevelser og kunnskap, og ikke minst selv kan delta. Å skape sånne møteplasser med foredragsholdere, eventyrfortellere, musikere, sangere, med flotte teaterforestillinger, med klovner og underholdere, gjerne på tvers av generasjonsgrensene, det er viktig for Folkeakademiet. For mange folkeakademier er flinke til å involvere både barn og unge, voksne og eldre. Det første Folkeakademiet, dagens Oslo Folkeakademi, ble stiftet i Kristiania i 1885. På få år så vokste det fram akademier både i byene og på landsbygda. Målet var å bringe arbeiderne opplysning og utdannelse. Akademiene ble derfor kalt for arbeiderakademier. Opplysning skulle føre til materiell framgang og forebygge fattigdom og nød. Etter noen år så var det akademier over hele landet. Og i 1905 ble det dannet en landsforening. Folk strømte til foredragene, og den gangen var det bare foredrag. Mange hundre kunne det være til stede, og de presset seg inn i lokaler som langt fra holdt den standarden som vi er vant med i dag. Folkeakademiet er en gammel organisasjon, men vi er slett ikke gamle i det vi står for og det vi gjør. Hadde vi vært det, så hadde ikke Folkeakademiet eksistert i dag. Folkeakademiet har tenkt å være med inn i fremtiden. Idégrunnlaget vårt heter et redskap for en bedre fremtid. Det betyr at organisasjonen må se fremover. Men arbeidet for å realisere målet om en bedre fremtid, det skjer i dag. I lokallaget, i fylket og distriktet og i landsorganisasjonen. Fremtidsplanen vår inneholder mange engasjerende og viktige temaer. For eksempel om menneskerettigheter, om fellesskap og inkludering, om flyktninger og asylsøkere, om å utvikle kulturarven, om klimaendringer og miljøkonsekvenser, om demokrati og ytringsfrihet, om digitaliseringen og teknologiutviklingens virkning, og om kulturens folkehelsefunksjon. Folkeakademiet kan selvsagt ikke redde verden alene. Men vi kan som organisasjon og enkeltpersoner bidra til å opprettholde menneskelig verdighet og et samfunn som også i fremtiden er bygget på humanistiske verdier. At 250 000 barn, unge, eldre og voksne årlig går på et folkeakademiarrangement, det forteller at vi betyr mye for mange. Hvis det ikke finnes et folkeakademi der du bor, så finn noen som tenker som deg. Start et folkeakademi. Du vil få hjelp til det, og du vil også få økonomisk støtte til virksomheten. Så bli med du også. Vi trenger deg for å gjøre Folkeakademiet til en god organisasjon også i fremtiden.